Hvert eneste år skades tusenvis av nordmenn alvorlig på arbeidsplassen. Fallulykker er en gjenganger og en skikkelig versting innenfor bygg- og anleggsindustrien. I Skydda vet vi at god opplæring og enkle rutiner er den beste medisinen mot slike ulykker. Ta gjerne kontakt med oss for sertifiserte kurs eller rådgivning rundt fallsikring. Alle tjener på rettssikkerhet. Finn ut mer om oss eller ta kontakt på skydda.no.